President, jeg har følgende spørsmål til kunnskapsminister. Tilpasset opplæring innebærer at alle barn har krav på en skole som utfordrer og løfter dem kunnskapsmessig. Nå opplever foreldre med høyt begavede barn at lovverket ikke gir disse barna de samme rettigheter til tilpasset opplæring, og har fått vite at paragraf 5.1 ikke kommer til anvendelse dersom mistilpassingen er høy begavelse. Er dette en riktig fortolkning av paragraf 5.1? Og hvis ikke, hvilken lovregel i opplæringsloven kommer da til anvendelse for disse elevene? Statsråd Kristin Halvorsen, vær så god. President, vi snakker nå om en gruppe elever som er særlig begavede. Det er en diskusjon utover den utfordringen vi har ellers med å gi elever som er flinke og som ligger foran klassen sin ellers noen ekstra utfordringer. Dette er elever som har noen spesielle talenter. Og det er viktig at de, som alle andre elever, møter utfordringer og har noe å strekke seg etter i skolen. Og det betyr at godt tilpasset opplæring det er helt nødvendig for å få det til. Og elever som har forutsetninger for å lære raskere og mer enn gjennomsnittet, de har ikke rettigheter etter opplæringslovens paragraf 5.1 om spesialundervisning. Den bestemmelsen fastsetter rettigheter for elever som har problemer med å følge med i den alminnelige opplæringen. Men det betyr ikke at ikke disse elevene har rett på tilpasset opplæring. For det har alle, også særlig begavede barn. Det som er en betydelig utfordring, det er jo å sørge for at man har arbeidsoppgaver, lærestoff, lærekrefter, arbeidsmåter og så videre, som gjør at det er mulig å treffe også disse barna i det fellesskapet som de er i den felles skolen. Tilpasset opplæring innebærer ikke alltid at opplæringen skal individualiseres, men det betyr at skoleledere og lærere skal ta hensyn til særlige forutsetninger, også når det er noen som har helt spesielle evner innenfor et felt. De elevene som ikke møter utfordringer eller har noe å strekke seg etter, de får ikke brukt det potensialet som de har. Og de kan også ofte oppleve en kraftig demotivasjon eller andre typer utfordringer i sin skolehverdag som vi skal ta på alvor. Derfor har jeg vært veldig opptatt av at elever som har faglige interesser og evner utover det som man kan forvente i en klasse, at de skal kunne bevege seg raskere fram i fag enn sine klassekamerater. For de som har helt unike evner, så vil jo dette bety en utfordring for skolene, men det er viktig at det tilrettelegges for at de også kan få faglige utfordringer. Og dette er elever som har krav på tilpasset opplæring. Dette er elever som har krav på muligheten for å for eksempel hoppe over et klassetrinn, eller å gå raskere fram i noen fag, eller å kunne ha alternativ undervisning i noen fag. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, president. På dette området så tror jeg bare vi må si at det er tydeligvis mye upløyd mark ute i skolen. Nå hører vi jo om for eksempel en gutt på 10 år som nå i april i år er ferdig, han går vel i 4. klassen, er ferdig med barneskolematematikken. Det visste nok skolen at han var i ferd med å bli ferdig med det, men de har ingen plan for hva han skal gjøre videre. Et annet eksempel er fra Troms, en jente i 8. klassen som er så flink i språk at hun følger språk på videregående opplæring. Men hun får fravær i grunnskolen mens hun samtidig tar timer i videregående opplæring og er kommet lenger i fremmedspråk enn man er på ungdomsskolen. Så min utfordring til statsråden er, ser statsråden at det er behov for å både veilede skolen, kanskje gå noen runder i forhold til å gjøre oppklaringer i lovverket, for å gjøre skolen der ute tryggere på hva slags rettigheter disse elevene faktisk har, og hvordan man skal håndtere og planlegge for denne type elever? Statsråd Kristin Halvorsen. President, jeg skal gå gjennom det som finnes av veiledningsmateriell til skolene på dette området, for jeg tror mange er i tvil om på hvilken måte de skal gå fram, og hvordan de kan tilrettelegge. Jeg tror ikke veien om paragraf 5.1 er veien å gå, fordi det er myntet på elever med spesielle lærevansker. Og det er heller ikke sånn at det er noe automatikk at det finnes lykkelige løsninger selv om man har fått et enkeltvedtak i forhold til paragraf 5.1. Tvert imot er det jo mange av de som har rett til spesialundervisning,
som mener at de har noen utfordringer der, blant annet med hvordan assistenter brukes i dette. Og det hva skal jeg si, disse elevene trenger andre utfordringer enn som så. Og så tror jeg at det viktig at vi oppmuntrer andre læresteder, for eksempel videregående skoler, om å være smidige, eller ungdomsskoler hvis det er elever i barneskolen, eller universiteter og høyskoler som både kan ha studenter og lærekrefter som kan bidra til å gi utfordringer til de som har helt spesielle evner i fag. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, jeg ikke ute etter at det nødvendigvis paragraf 5.1 som skal komme til anvendelse, men jeg ute etter at vi skal klargjøre at dette en spesiell elevgruppe som også har klare rettigheter i det norske skolesystemet. Og Høyre har tidligere utfordret statsråden på, og nå ser vi det igjen, altså her det noe i grunnskole, noe i videregående skole, det 2 forskjellige forvaltningsnivå, det blir delvis en diskusjon hvem skal betale for denne eleven, problematikken har oppstått flere plasser. Så når statsråden nå skal foreta en gjennomgang og se på hvilke veiledere man har, vil statsråden da også samtidig sørge for at man får fastslått hvem som har finansieringsansvaret, sånn at ikke det blir opp til foreldre og elever i det enkelte tilfellet å skulle slåss med og delvis mot systemet for å finne ut av hvordan også oppgjøret og betalingen skal skje for denne type undervisning? Kristin Halvorsen, vær så god. Det kan helt sikkert også være en del av utfordringen her, men jeg tror kanskje det viktigste er at man ser at alle elever har rett til tilpasset opplæring, også de som har helt spesielle evner og interesser i fag. Vi jobber jo nå med å få til bedre tilbud på nett, matematikk for eksempel, sånn at elever på ungdomstrinnet kan følge videregående trinn i matematikk, uten å måtte flytte seg fra ungdomsskolen til den videregående skolen. Da hele kostnadsutfordringen også løst. Og jeg tror at vi kan utvikle veldig mange flere tilbud her til elever som trenger å gå raskere fram enn klassekameratene sine, og noe helt ekstra å bryne seg på, gjennom å bruke nettbaserte løsninger. Så her tror jeg vi skal prøve å tenke løsningsorientert i forhold til at alle elever i norsk skole har rett til tilpasset opplæring, og at alle skal ha noe å strekke seg etter.